hjertelig. I kveld så er det Egil Mo som lurer på hvordan det gikk når jeg hadde show under finansdagen i Bodø. Og jeg var der oppe på fredag. Det som skjedde var at jeg ble booket i siste liten. Det som skjedde var at finansministeren fikk plutselig et møte med kongen, så han ble en time forsinket. Og finansdagen hadde da en liten åpning i programmet som de tenkte at de skulle fylle med min stand-up, som var en fantastisk idé. Jeg kom opp dit og følte med en gang at jeg ikke passet helt inn, hverken ideologisk eller estetisk. Jeg følte meg som Kjell Inge Røkke i et rom med moralske mennesker. Jeg var mer eller mindre utilpass, det må jeg innrømme. Og selv backstage-rommet mitt heter børsrom. Hva faen er det slags opplegg? Jeg la merke til at alle de folkene som var med på det arrangementet, ingen av dem hadde speilbilder. En av mange ting de har til felles med vampyrer. Og det var selvfølgelig et øyeblikk hvor jeg tenkte, da kan du virkelig gjøre det her? Kan du underholde på finansdagen? Men så tenkte jeg kan det. Når Trond Birkedal kan underholde på et møte om å avverge seksualforbrytelser, så kan jeg klare det her. Så jeg vil takke Trond personlig der for inspirasjon. Det jeg selvfølgelig var aller mest redd for, var tanken på å måtte gjøre det her edru, men heldigvis var det noen folk som hadde snekket litt pils inn på børsrommet, så jeg var i godt humør når jeg kom på scenen 2:15 på formiddagen. Og jeg ble kanskje kastet til løven, men jeg slapp i det minste å dø nykter. Det verste av alt er at når jeg var ferdig, så måtte jeg fly rett tilbake til Oslo fordi jeg skulle ha show i Bærum. Dette var en dag hvor jeg måtte ta meg en lang dusj når jeg kom hjem. Men jeg skal si dere en ting. Edru finansfolk lagde mer liv 2:00 på formiddagen enn de kuksugerne i Bærum klarte 10:00 på kvelden. Bodø over Bærum, og det sier jævlig mye om Bærum. Takk for meg.